Selv om vi skulle klare sorter og verdiene, det ikke mulig å si noe om avstanden mellom de ulike variabelverdiene. Avstanden mellom hobbyene frimerkesamling og myntsamling mindre enn avstanden mellom frihåndstegning og vektløfting? Svaret ikke opplagt, siden det ikke finnes noe avstandsmål for kategoriske variabler. Av denne grunn det umulig å beregne gjennomsnitt for kategoriske variabler. Det gir eksempelvis liten mening å snakke om gjennomsnittlig kjønn i en populasjon. I mange situasjoner vil skille mellom diskrete og kontinuerlige variabler være lite merkbart. Ta kroppsvekt og hvilepuls som eksempler. De fleste vekter og puls måler og oppgir resultatet som et heltall. Unøyaktigheten i målemetoden såpass stor at det ikke har noen hensikt å angi målingen med desimaler. Det fører til at den kontinuerlige variabelen framstår som en diskret variabel. Forskjellen på diskrete og kontinuerlige variabler har bare praktisk interesse hvis den diskrete variabelen har for mulige verdier. Ellers kan vi tenke på de fleste kvantitative variabler som kontinuerlige. En modell en etterligning av virkeligheten. Modeller kan gi oss verdifull innsikt, som det enten umulig eller kostbart å skaffe direkte fra virkeligheten. Statistikkfaget gjør flittig bruk av modeller, fordi modellene kan være svært nyttige for oss når vi skal fatte beslutninger. Fysiske modeller som et skip i miniatyr eller en prototyp av en bil har lenge vært viktige for ingeniørene. Modellene kan utsettes for påkjenninger, og vi kan se hvordan modellen påvirkes av dette. Vi observerer, forandrer modellen og utsetter den for nye påkjenninger. Etter hvert det vanligere med simuleringsmodeller som lar oss eksperimentere med datamaskinen. Du har kanskje forsøkt deg som bilfører i et dataspill, eller som pilot i en flysimulator. Dette også modeller av de systemene som simuleres. Tilsvarende finnes det spill som simulerer samfunnsøkonomien i et tenkt samfunn, basert på matematiske modeller utviklet av sosialøkonomene. Du må aldri glemme at en modell en forenkling av virkeligheten. Modellen baserer seg alltid på visse antakelser og forutsetninger. I visse situasjoner vil modellen stemme svært godt overens med virkeligheten, mens den i andre situasjoner oppfører seg helt annerledes enn virkeligheten ville gjort. Når vi skal fatte beslutninger basert på kunnskap fra modeller, må vi vite når modellen god og når den ubrukelig. Det finnes to HV-typer av modeller. En deterministisk modell beskriver et fenomen som forutsigbart. I matematikk- og fysikkfagene har du kanskje lært formler for kinetisk energi 1/2 mv i andre, og for volumet av en kule 3/4 pi i tredje. Slike formler gir samme resultat hver gang. Det ingen tilfeldigheter involvert. De fleste naturlovene du har lært i din tidligere skolegang slike deterministiske teorier og modeller. En stokastisk modell beskriver et fenomen som involverer tilfeldigheter, som derfor uforutsigbart. Modeller som beskriver antall oppringninger til sentralbordet i morgen, eller antall timer til neste strømstans, eller vekten av morgendagens fiskefangst, vil vanligvis være stokastiske. En stokastisk modell kan ikke si hva som kommer til å skje, men den kan angi hvilke utfall som mulige, og hvilken sannsynlighet de ulike utfallene har. Statistikkfaget omhandler usikkerhet. Rent deterministiske modeller derfor ikke av interesse i statistikkfaget. Vi kan godt si at statistikkfaget læren om utvikling og bruk av stokastiske modeller som hjelp til å fatte beslutninger. Figur 1.3 viser en litt abstrakt skisse av statistikkfagets viktigste elementer. I figuren ser du at en stokastisk modell står sentralt plassert. Modellen blir hele tiden oppdatert på bakgrunn av data om virkeligheten. Og modellen danner basis for de beslutningene vi skal fatte. Utgangspunktet for hele statistikkfaget at det foreligger et problem eller spørsmål. Se figur 1.3. Vi lager en modell for å ta gode beslutninger som knytter seg til problemet. For å lage brukbare modeller må vi ha god kunnskap om virkeligheten. Denne kunnskapen skaffer vi oss
ved å samle inn data. Statistikkfaget kan benyttes for å analysere de innsamlede dataene, men faget kan ikke hjelpe deg til å stille de riktige spørsmålene og til å velge hvilke data som skal samles inn. Du må bruke din egen sunne fornuft.